God dag, folkens. I dag skal jeg gjøre noe skikkelig galskap. I dag skal jeg prøve et nytt produkt fra Arctic Chili. Puro. Det er da altså en uraffinert puré med Trinidad Moruga Scorpion. Ifølge lister fra 2012 så var jo det da dette verdens sterkeste chili. I denne krukka her så er det 95% Trinidad Moruga Scorpion. Det er ganske mye. Jeg lurer på hvor mange chilier han har puttet opp i her. Så denne her skal vi da prøve oss på i dag. Og dette her er galskap. Men dette her er da helt uraffinert. Chili. Og det er ren puré. Så vi ser, skal vi se. Pretty juicy. Og det lukter Moruga Scorpion en lang vei. Tenkte da jeg skulle ta en liten smaksprøve på denne her, så det blir da en tredjedel teskje. En liten sånn fun fact med Trinidad Moruga Scorpion, det er jo da en... han kommer jo da fra Trinidad, selvfølgelig. Og landsbyen Moruga. Og Scorpion, det kommer da på grunn av stingen som han har. Han har en intens, ekstrem hete, som bare varer. Og varer. Han tar aldri slutt. Så han kommer fort. Så nå skal jeg slite meg gjennom dette skapet her. Så får vi se. Se hva som skjer. Det var en smaksopplevelse. Med en intens hete. Holy crap. Her har alle smaken i hvert fall kommet fra. Og steike meg denne her. For de som liker dette her. Hot. Så er dette her et produkt, Puro. Så er dette her et produkt, altså Puro. Noe som vil være fantastisk å ha i base på pizzaen, for eksempel. Å ha i pasta, spaghetti bolognese. Fytti katter, her var det intens nye smak.
Det var tilsatt litt salt og litt eddik for at det skal holde seg. Det er det nesten nødt til å gjøre, men det er 95% Trinidad Moruga skorpion her. Og inn i nakkene. Smaksopplevelse til de grader, men jeg hadde forventet at dette her skulle at her skulle det komme flammer ut ører og alt, men så ille var det ikke. Men at det er hot, ingen tvil om. At det er godt, ingen tvil om. Arctic chili, de leverer som vanlig. Puro, fortsatt ikke på markedet, kommer sikkert, forhåpentligvis, jeg håper han gjør det, ut på markedet ganske snart. Det er ikke rare krukker, men den er dryg. Den er drøy. Den har du lenge. Her var det mye smak, altså. Og du kjenner den rundt leppene, du kjenner den i munnen. For chili-entusiaster, de som er glad i mye chili-smak, Puro er et produkt som er rent, uraffinert. Du kan gjøre nesten hva du vil med det. Det er rett og slett bare perfekt. Til pizza, pasta, til taco nå. Bare ha litt grann å øve. Damn! Jeg har funnet meg en ny favoritt. Denne skal jeg ha på pizza med neste gang. Så jeg håper virkelig at Arctic Chili får dette her ut på markedet ganske snart. For steike, dette var godt. Puro glede. Puro nytelse. Og mer er det faktisk ikke å si om den saken. Takk for meg. Følg Chili Kjell. Arctic Chili. Takk. På gjensyn.